Krykkene følger alltid operert ben. En hånd på gelender, krykkene i den andre hånden. Opp trapp går du med det gode benet først, så krykkene og operert ben. Ned trapp. Krykkene følger operert ben. En hånd på gelender, krykkene i den andre hånden. Krykken og operert ben ned først, deretter det gode benet. Krykkene følger operert ben opp og ned i trapp. Er du trygg og behersker krykkegang, kan du gå i trapp uten å bruke gelender. I starten er det hensiktsmessig å gå trinn for trinn. Etter hvert som du blir sterkere, kan du gå trapp på vanlig måte.